ifra alle land, en skare som ingen kan telle. De renset der i Jesu blod, den nye sangen i stemme. Han kommer igjen, Jesus kommer igjen, han kommer meget snart. Si meg, er du rede, min venn? Snart kommer Jesus igjen. En dag skal Jesus komme igjen, snart vil han komme tilbake. Han henter de som tror på han, han henter sin blodkjøpte skare. De rekkes av jorden opp i sky, og møter sin frelser og Herre. Han tar dem med til sin himmelby, Jerusalem skal de være. Han kommer igjen, Jesus kommer igjen, han kommer meget snart. Si meg, er du rede, min venn? Snart kommer Jesus igjen. En dag skal Jesus komme igjen, og hvor vi lengter etter dagen, da vi toger inn i himmelen. Ingen mer ser seg tilbake, glemt er alt hva vi ler på jord, glemt er smerte og klage. Da synger vi i lammets kor, og lovsynger Jesus alle dager. Han kommer igjen, Jesus kommer igjen, han kommer meget snart. Si meg, er du rede, min venn? Snart kommer Jesus igjen, snart kommer Jesus igjen. Jeg satt i dag og grunnet på noe som er gammelt stoff for oss, for det har vi fra tid til annen vært inne på før. Det som har med Jesu gjenkomst å gjøre, hvorvidt den skjer nå eller da. Og det er jo mange teorier om det. Det er 3 hovedteorier om det. Og det ene det er jo at hans komme skjer før trengselstiden. Noen sier det skjer midt i trengselstiden, og noen sier at det skjer efter at trengselstiden er ferdig. Og det har vi vært inne på før, tror jeg, for å se hva som finnes av hold i sånne påstander. Men jeg tror av hele mitt hjerte at Jesus kommer før trengselstiden, og tenkte da å ta frem noen skriftsteder som kan bekrefte en sånn tanke. Vi kan slå opp i profeten Daniel og lese i det 9. kapittel i Daniel, hvor det står slik i det 24. verset: 70 uker. Og der står under en forklaring, og det behøver vi ikke komme inn på her, det har vi vært inne på tidligere, at med en uke menes det her et tidsrom av 7 år. Det er altså årsuker. 70 uker er tilmålt ditt folk og din hellige stad til å innelukke frafallet, og til å forsegle synder, og til å dekke over misgjerning, og til å føre frem en evig rettferdighet, og til å besegle syn og profet, og til å salve et aller helligste. Det er en tid som er beskrevet, et tidsspenn på 70 uker. Og det er tilmålt ditt folk, og det er ikke Guds folk generelt, sånn som vi vil kalle Guds folk over hele verden. Guds menighet, både av jøder og hedninger. Men i den store konteksten, sammenhengen her, så skjønner vi at det er jødefolket. Og de forskjellige tingene som disse 70 ukene skulle gå med til, det har jeg talt om i detaljer i andre møter, så jeg skal ikke ta frem det. Bare slå fast at disse 70 ukene, det er ikke menighetens tid. Menigheten sier ikke rent med i de 70 ukene. Det er en tid som gjelder hans folk til å gjennomføre og gjennomleve og utføre noen forskjellige ting som er omtalt her. Så kan du si at bortrykkelsen, den skjer uavhengig av disse 70 ukene. Det er omtalt, hvis du ser her, så er det omtalt i vers 26 og 27 på en litt annen måte. Han sier 25, kan ta det med. Og det du skal vite og forstå fra den tid ordet utkom å gjenreise og ombygge Jerusalem inntil
Messias, eller den salvet som jeg sa, en fyrste fremstår frem, skal det gå 7 uker og 62 uker. Det skal igjen settes i stand og oppbygges med gater og vollgraver, men under tidenes trengsel. Og etter de 62 uker skal den salvede utryddes, og intet ha. Og staden og helligdommen skal den kommende fyrstes folk ødelegge. Det er jo da Antikrist og hans folk. Og enden på det er oversvømmelse, og inntil enden er det krig. Ødeleggelse er fast besluttet. Det er slik at etter de 69 ukene, som er omtalt her, 62 uker og 7 uker, det er jo til sammen 69. Efter den tid så er det en parentes på 2000 år, som er menighetens tid. Da er det at jødefolkets tid er løpet ut, og Jesus han tar ut sin menighet, og pinsedag begynner, og menighetens epoke begynner, som har vart og vart og vart, og varer enda i disse ca. 2000 år. Så det er en parentes. Og så kommer menighetens bortrykkelse. Og når menighetens bortrykkelse og Herren ikke lenger har sin menighet på jorden, så henvender han seg igjen til Israel med den 70. årsuke, som der står i det 27. verset, og en uke, altså en 7-årsperiode, som er en årsuke, skal gjøre pakten fast for de mange. Så vi ser her at Daniel i sitt syn skiller klart mellom de 70 ukene, og altså at det er et skille mellom den 69. og den 70. uke. Han deler det opp på den måten. Vi har vært inne på det mange ganger før. Vi skal ikke gå i detaljer på det, men det er dette som jeg prøver å si, at denne tiden, trengselstiden, som kalles vredens tid, Jakobs trengselstid, og så videre, det og trengselstiden, det er en epoke på 7 år som menigheten ikke skal oppleve. Det har vært vekslende vilkår for den troen som jeg legger frem her nå, og av og til så har store deler av Guds menighet i verden trodd på at bortrykkelsen skjer før trengselstiden. Andre ganger så har de ikke trodd på det lenger, men trodd at vi skal inn i trengselstiden og enda gå gjennom hele trengselstiden. Da har sannheten om at Jesus kommer før trengselstiden hatt dårlige vilkår å leve under i menighetene, og en sånn periode er vi inne i nå. Det er ikke tvil om, når jeg leser rapporter fra verden rundt omkring, følger gjerne med på internett om hva som forkynnelse går ut på, så er vi inne i en tid hvor de aller fleste, også innen pinseretninger og karismatiske, tror at vi skal gjennomleve trengselstiden. Men la oss bare ta med noen skriftsteder fra Rombrevet det 5. kapittel og det 9. verset. Det er nemlig en epoke som heter trengselstiden, som er pseudonymt med vreden og med Jakobs trengsel, en vredens tid som skal gå over jorden. Så sier han da i det 9. verset i Rombrevet 5: så meget mere skal vi da, etter at vi nu er rettferdiggjort ved hans blod, ved ham bli frelst ifra vreden. Ifra vreden. I 1. Tessalonikerbrev 1 kan vi ta med et vers. Jeg tenkte på det 10. verset. Der står der i slutten av 9. verset at vi er hans folk for å tjene den levende og sanne Gud, og vente på hans sønn fra himlene, som han oppvakte fra de døde, Jesus, han som frir oss fra den kommende vrede. Frir oss fra den kommende vrede. Nå er det et ord til der i det 5. kapittelet og 9. verset i 1. tes. Der står: for Gud bestemte oss ikke til vrede, men til å vinne frelse ved vår Herre Jesus Kristus. Hvis vi tar da Åpenbaringen 3:10, som er et ord som vi ofte siterer, fordi at vi er et folk for ordet og navnet, så sier han: fordi du har tatt vare på mitt ord om tålmodighet, jeg og fri deg ut fra den prøvelsens stund som skal komme over hele jordriket, for å prøve dem som bor på jorden. Dette ordet som vi har lest noen mange ganger, fri deg fra, fri deg ut fra, det er det greske ordet ek, og det ordet ek, det betyr fra, og det betyr ut fra. Men det betyr altså ikke igjennom. Det betyr ut fra, altså i det begynner, så fris du ut fra det som nå begynner. Det betyr ikke igjennom. Det greske ordet for igjennom, det er jo det som heter dia,
Det er jo det vi kaller vi har jo et diagram. Det er jo noe som går tvers igjennom, ikke sant? Vi har dette ordet dia i mange norske ord. Så hele trengselstiden er en vredestid, og det er så han skal fri oss fra den kommende vrede, ikke sant? Fri oss fra den kommende vrede. Det er en vredestid med 7 forskjellige plager, og de siste 3,5 åra kalles på en spesiell måte for Guds vrede. Men hvis du leser i Åpenbaringen det 15. kapittel, så ser du der at han sier la meg først ta det 6. kapittelet i Åpenbaringen for å vise at vi skal bli frelst fra vreden, og at vredestiden det er de 7 år. For hvis du tar Åpenbaringen 6 og vers 15-17, så står det: og kongene på jorden og stormennene og krigshøvdingene og de rike og de veldige og hver trell og hver fri mann gjemte seg i hulene og mellom berghamrene, og de sier til fjellene og hamrene: fall over oss og skjul oss for hans åsyn som sitter på tronen, og for lammets vrede, for deres vredes store da er kommet, og hvem kan holde stand? Det er allerede da ved åpningen av de første seil, som du ser i Åpenbaringen, det 6. kapittel. Så det er ikke slutten av trengselen, men det er altså begynnelsen av trengselen, hvor de roper om å bli skjult fra lammets vredestid. Den trengselen, den avslutter Guds vredestid. Hvis du tar Guds vredestid, så avsluttes den i det 15. kapittel og det første verset, som vi leser. Og der står: og jeg så et annet tegn i himmelen, stort og underfullt, 7 engler som hadde de 7 siste plager, for med dem er Guds vrede fullendt. Så her ser du at vredestiden er beskrevet, at den begynte i det 6. kapittel med det første seil, og så er den avslutta her med de 7 siste plager, som vi leser om i det 15. kapittel og utover, hvor disse plagene begynner. Hvis du leser i Lukas det 21. kapittel, jeg synes det er litt trøsterikt i denne tid å stadfeste og repetere det igjen, om vi har vært inne på det før noen gang. Det er for noen år siden vi var inne på det her, men i det 21. kapittel i Lukas og i det 36. verset, så står der i det 36. verset, i forbindelse med endetiden, så står det: men våg hver tid og stund, og be, så dere kan være i stand til å unnfly alt det som skal komme, og til å bli stående for menneskesønnen. Altså det er mulighet til å unnfly alt som skal komme, og bli stående for menneskesønnen. Hvis du tar Isaias, går litt fort kanskje til verks, men dere trente å blade i Bibelen, og i Isaias 57 så leser vi da i vers 1, står der: den rettferdige omkommer, og det er ikke noen som legger seg det på hjertet. Og fromme menn rykkes bort, uten at noen akter på at den rettferdige rykkes bort før ulykken kommer. Ser du? Den rettferdige rykkes bort før ulykken kommer. Det er i en videre betydning selvsagt, men det er også et ord som vi kan tenke på i den forbindelse med Jesu gjenkomst. Og da må vi tenke på sånne ting som vi leser i Matteus 24 og Lukas 21, og hvor vi leser om at som det var i Lots dager, så skal det være i menneskesønns kommestager. Hva var det i Lots dager? Jo, det var at Lot, han ble av Sodoma før trengselen kom. Lot ble ført ut av Sodoma før trengselen kom, og sånn skal det være i menneskesønns kommestager. Jeg tenkte også på det som vi leser i første Mosebok 41 og vers 45. Jeg kan bare nevne det i full fart. Du vet at Josef, han fikk det navnet Sofnat Penea. Han fikk det navnet Sofnat Penea da Gud ga han en åpenbarelse om å løse verdens sultproblemer, katastrofeproblemer, som var den store trengsel. Det var jo en stor trengsel som skulle komme over verden. Og det navnet Sofnat Penea, det betyr verdens frelse. Verdens frelse. Og i den stilling er det at han gifter seg med en hedensk brud som heter Asnat. Og tid er det han gifter seg med henne. Han gifter seg med henne. Hvorfor gifter han seg ikke med en israelsk brud? Hvorfor gifter han seg ikke med en eller annen kvinne fra Jakobs hus, som var hans brødres hus? Alle brødrene. Han var jo sønn av Jakob. Hvorfor gifter han seg ikke? Nei, for han var forkastet av sine brødre.
Og mens han var forkastet av sine brødre, så er det at han gifter seg med en hedensk hustru. Og så, når trengselen kommer, så tar han seg av sine brødre som hørte til jødefolket, ikke sant? Han gifta seg med en hedensk brud asnat før trengselen kom, ikke sant? Som er et bilde på trengselstiden, og på det som kalles Jakobs trengselstid. Hvis du tar Moses, det er et veldig merkelig bilde, og vi skal ikke ta tid til å fordype oss noe særlig i det her, men hvis du tenker på Moses i 2. Mosebok, 2. kapittel og 23-25 vers, så ser du at Moses, han fikk sin brud også fra hedningene. Moses fikk sin brud fra hedningene, Sippora. Hun var av medianittisk, hun var egyptisk avstamming, ikke sant? Hun var sort, hun var farget, og de kritiserte han jo nettopp for det. Men da trengselen gikk over Israels folk, så var ikke Sippora med i denne trengselen. Hun ble ikke med Moses tilbake til Egypten, har du lagt merke til? Da Moses reiste til Egypten fra Midian for å utfri folket og bringe sin sak fremfor farao, du husker alle landeplagene og alt dette her, så var ikke Sippora med. Sippora ble i Midians ørken, Midians land, sammen med sin familie. Hun ble ikke med. Du vet, det er en lang historie som vi ikke skal ta tid til å ta her, men under den tiden som Moses var forkastet av sine brødre, de forkastet han, sa hvem er du? De ville ikke ha han til hersker. Da han hadde banket opp den Egypteren og alt det, og slått han ihjel. Så sa de, hvem er du? De ville ikke ha han til hersker. Og siden så giftet han seg med Sippora da han var forkastet, og siden da han kom og skulle frelse sitt folk fra faraos store trengselstid, farao som et bilde på Antikrist, store trengselstid, så var ikke Sippora med i den frelsen. Sippora, hun kom ut i ørkenen. Det kan du lese om. La oss ta tid til å lese det 2. Mosebok. Det kan ikke sikkert du har lagt merke til den detaljen i Bibelen, men det kan ikke sånn som det du har det, men jeg preker om det en gang ved en spesiell anledning da. I 2. Mosebok 18. kapittel 2. vers, der står, la oss ta med det første. Jetro, presten i Midian, Moses svigerfar, fikk høre alt det Gud hadde gjort for Moses og for sitt folk Israel, hvorledes Herren hadde ført Israel ut av Egypten. Da tok jo Jetro, Moses svigerfar, Sippora, Moses hustru, som Moses før hadde sendt hjem. Og hennes 2 sønner, den ene heter Gersom, for Moses hadde sagt, jeg er blitt en gjest i et fremland. Og den andre som heter Elieser, han har sagt, min fars Gud var min hjelp og friden fra Egypten. Så står det at da Jetro, Moses svigerfar, kom med hans sønner og hans hustru til ham i ørkenen, der hvor Moses hadde slått leir ved Guds berg. Ikke sant? Ser du? At han brakte ikke Moses hustru av hedningene inn i situasjonen før de var samlet både med Israel og med, da var allerede de samlet ved Guds berg. Det er en helt annen historie som vi ikke skal ta inn på. Der ligger et stort bilde i det. Vi finner der i det 2. kapitlet, som jeg sa, 23-25 verset, at Moses fikk denne hustruen av Jetros døtre som heter Sippora. Så det som jeg bare tenkte, og som vi snakker om her i kveld, det er trengselstiden. Den er ikke for Guds menighet. Hvorfor er den ikke det? For den er Guds menighet. Det er alltid er trengsel. Han sier i verden skal dere ha trengsel. Det er ikke noe som skal se liksom i løpet av 3,5 år eller 7 år. Men Guds menighet som virkelig har fulgt Jesus, jeg snakker ikke om kirkene, de har aldri hatt noe trengsel på grunn av sin egen dumhet. Men Guds menighet, de er påført trengsel på grunn av sin tro, og på grunn av at de elsker Jesus, og fordi de har stått for navnet. Han sier at det skal hates av alle for hans skyld. Det er de som er hans husfolk. Det er de som er hans husfolk, de som er bygd opp på apostelens og profetens grunnvoll. Det er de som er hatet av verden. For han sier, har de kalt husbonden, altså sjefen i huset, for Beelzebul, hvor meget mer er det hans husfolk. Ikke hans religiøse flokk, som er milliard og 2 mennesker i verden. Det er ikke de, men det er hans husfolk. Og Efeserbrevet sier at Guds husfolk, det er de som er bygd opp på apostelens og profetens grunnvoll, og hjørnestenen er Jesus Kristus selv. Hvis du går til Jeremias, det 3. kapittel, så ser du at den trengsel som kommer, det er den som gjelder for Israel, som jo er Jakobs hus. Vi er ikke Jakobs hus, men Jeremias 30 og vers 7, så står det, ved stor er den dag, det er ingen som den, og en trengselstid er det for Jakob, men han skal bli frelst fra den.
Altså de som hører til Jakobs hus, som er utvalgt fra evighet. Den utvalgte del av jødefolket, den lille resten, den skal bli frelst på den store dagen. Vi vet at Enok, den 7. fra Adam, han ble rykket bort før trengselen kom. Før vannflommen kom, så ble Enok rykket bort. Han var den 7. fra Adam, og vi lever i den 7. menighetstid, som er Laodikea menighetstid. Vi lever i den 7. tid, og vi rykkes bort før trengselen kommer. Noah, den 8., han ble frelst, ikke fra trengselen, men han ble frelst i trengselen, som et bilde på Israel, som Gud skal opprette. Det skal bygges en frelsesak for Israels folk under trengselstiden, for de som er fastsatt til det, for deg og ditt hus, og det er de 144 000, og så videre. Så det skal vi ikke komme inn på her. Så er det at vi finner en annen bevis på at Guds menighet ikke skal være på jorda under trengselstiden, og det er at ordet menighet, hvis du går til Johannes åpenbaring i det 3. kapittel og 14. verset, så står det: og skriv til engelen for menigheten i Laodikea. Så kan du gå til åpenbaringen 22 og vers 16, og da står det: jeg, Jesus, har sendt min engel for å vitne dette for dere om menighetene. Altså ifra det 3. kapittel og 14. vers og til åpenbaringen 22 og vers 16, så finnes det ikke ordet menighet i Bibelen. Menigheten finnes ikke der. Den er vekk fra jorden. Det er helt andre ting som er på jorda. Så ordet menighet, som er sentralt gjennom hele Nytestamentet, det finner du altså ikke ifra åpenbaring 3:14 til åpenbaring 22 og vers 16. For da, hvorfor finner du ikke? Nei, for den epoken beskriver trengselstiden, og da er ikke menigheten her. Den siste tro menigheten, det er Philadelphia. Det er Philadelphia. Men noen få sjeler ifra Philadelphia-tiden går over i Laodikea-tiden. Mange dør jo i løpet av denne tiden. De hørte til den tro menighet, men mange av dem går over i Laodikea-tiden. Og det er de som sammen med Jesus, som er hans legeme, som står på utsiden av den falne menighet, som heter Laodikea, og taler til de som enda finnes der, som har øre og hører hva ånden sier til menigheten. Jeg hadde just skrevet en artikkel i dag til julenummer, holdt jeg på å si. Vi har ikke noen julenummer i Nardus, men vi kan jo plukke julestemninger fra de som har det. Så jeg skrev litt om hvordan det ikke var rom for Jesus da han kom første gang. Det var ikke rom for han da han kom og forkynte, da han kom til menigheten første gang i Israel og forkynte. Som det som da han kom til tempelet og begynte å forkynne, så kastet de han ut. Det var ikke rom for han i hans eget hus, og det var heller ikke rom for han i hans egen menighet på slutten av tiden som vi lever. Men vi er der, så det har alltid vært rom for Jesus. Det er alltid en krybbe et eller annet sted som det er plass for han. Det er alltid et eller annet, hva skal du si, et rom utenfor leiren. Det er alltid en grotte i Oljebjerget som man kan samles med sine. Og sånn er det også i dag, priser Herre. Så den siste tro menigheten, det er Philadelphia. Den ønsker vi å alliere oss med, og den ønsker vi å identifisere oss med, som holder fast ved ord og navnet, og som han skal fri fra den prøvelsen som skal på over hele jordriket. Hvis du går til åpenbaringen 4. kapittel og 1. verset, så sier han deretter. Og når han sier deretter, så må det jo være deretter de 7 menighetene, for det er de han har beskrevet nå i 2 kapitler, kapittel 2 og 3. Der har han beskrevet menighetene, alle 7 menighetene i 7 forskjellige epoker, har han beskrevet dem. De har vi vært inne på mange ganger. Men så skriver han i det 4. kapittel, deretter så jeg og se. Etter han har sett menigheten plassert sammen med Jesus i himmelen, sånn som vi ser det 21. vers for, så sier han deretter så jeg og se. Det var en dør åpnet i himmelen, den første dør. Røst som jeg hadde hørt liksom av en basun som talte med meg, sa: stig opp her, så vil jeg vise deg det som skal skje heretter. Straks var jeg bortrykket i ånden, og se, en trone var satt i himmelen, og det satt en på tronen. Og så går vi videre da, og så ser vi at det er et forbilledlig tale på bortrykkelsen. Johannes opplever at efter menighetens tid så ble han med. Han var med i 7 menighetsperioder og så de i en profetisk åpenbarelse. Og så er det at vi finner her at som avslutning på menighetens tid opplever han bortrykkelsen, og han hører en røst som sier: stig opp her, stig opp her, så skal jeg vise deg. Så nå er menigheten bortrykket. Der straks så var jeg bortrykket i ånden, og se, en trone var satt i himmelen. Og så ser vi hele skaren av troner representert ved 24
eldste og livsvesenet, de var samlet foran tronen og lovpriser han som har kjøpt dem fra jorden til Gud med sitt eget blod. Det som han sier, jeg skal vise deg, i slutten av det første verset i det 4. kapittel, jeg skal vise deg det som skal skje heretter. Jeg har vært inne på det mange ganger før, at grunnteksten sier, jeg skal vise deg metatauta. Du vet, Johannes fikk beskjed om å skrive 2 ting, egentlig 3 ting. Den første tingen var en beskrivelse av Jesus. I det første kapittel så beskriver han Jesus, fra topp til tå beskriver han Jesus som går imellom lysestagene, hvordan han så ut. Så får han en beskjed om å beskrive de 7 lysestagene, og så begynner han med Efesus og går videre til Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardes, og så tar han Philadelphia og Laodikea. Så beskriver han alle de 7 menighetene som 7 lysestager, og så sa han du skal beskrive det som er, og det som er, det er menighetene. Det som er, det er menighetene. Og så sier han at nå går du over i en ny epoke, nå skal du beskrive det som heretter skal skje. Han sier du skal skrive 2 ting, det som er og det som heretter skal skje. Så får han også først det som er i løpet av menighetens epoke, det er det som er. Og så, i det 4. kapittelet etter bortrykkelsen, så sier han nå skal du skrive metatauta, som betyr efter dette, altså det som skal skje efter det at menigheten er blitt bortrykket. Så det som skjer da i de kapitlene som følger, som beskriver trengselstiden i en 7-årig periode, det er det som skal skje etter at menigheten er blitt bortrykket. Og at menigheten er bortrykket under trengselstiden, og at antikristen når han er på den jorda, at menigheten da ikke er her, det kan du se også i det 13. kapittel og 6. verset, for der står om antikristen, dyret og alt dette. Man ser i det 13. kapittel et dyr som steg opp av havet, som har 10 horn og 7 hoder, og alle disse kroner og bespottelsesnavn, det er jo antikristen som stiger opp her av folkehavet. Da er det at han står her i det 6. verset, at dette dyret, det åpnet sin munn til spott mot Gud, til å spotte hans navn og hans bolig, dem som bor i himmelen. Hvem er det som er Guds bolig som nå bor i himmelen? Det er jo menigheten, ikke sant? Det er menigheten som er Guds bolig som bor i himmelen. Det er noen hellige igjen på jorda som vi ser etterpå, og det er da jødefolket og de 144 000 og de som ble frelst under trengselstiden, som ikke hører til menigheten av de førstefødte, men de er frelst under trengselstiden. Men du ser menigheten, han spotter den bortrykka menigheten, det, og Gud, ikke sant, som vi finner der i det 6. verset. Hvis du ser etter bortrykkelsen i det 6. og fra det 6. kapittel som vi leste om i åpenbaringen, så finner du ingen nådesforkynnelse. Du finner en masse forkynnelse som engler kommer med. Himmelske angelos, budbringere. Han sa skriv til engelen for menigheten i 7 menigheter, ha englene beskjed. Men så går forkynnelsen over til engler som ikke hører til menigheten. Englene som hører til menigheten, de forkynner nåde. De forkynner nåde, omvendelse, at jeg har imot deg, men hvis du omvender deg, og så videre. Men under den tiden som følger etter, finnes det altså ingen nådesforkynnelse. Der finnes bare domsforkynnelse og en rettferdig gjengjeldelse ifra Gud. Hvis du går til det 6. kapittel, vi kan ta noen ganske få eksempler på det. Ta det 6. kapittelet og 9. og 10. verset. Og da det åpnet det 5. seil, så jeg under alteret deres sjeler som var myrdet for Guds ords skyld og for det vitnesbyrds skyld som de hadde, og de ropte med høy røst og sa, Herre du hellige og du sandre, hvor lenge skal det vare før du holder på dem som bor på jorden? Altså det er ingen nåde, ingen pardon, men Gud de roper om hevn, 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 ikke om frelse. Den nytestamentlige menighet, det dreier ikke dette seg om. Den nytestamentlige menighet har aldri ropt om hevn, men den har alltid vært som Jesus, at elsk dine fiender og be for de som forfølger det. Eller som Jesus sa, Fader forlat dem, for de vet ikke hva de gjør. Stefanus, som var den første martyr, han ropte ikke om hevn, men han ropte om Fader forlat dem. Så dette er en annen martyrskare. Det er ingen pardon når det kommer til det stykket der. Hvis du leser det 13. kapittelet og det 10. verset, om noen føres i fangenskap, han skal i fangenskap. Om noen dreper med sverd, han skal drepes med sverd. Her er de helliges tålmodighet og tro. Ser du? Altså, om noen fører i fangenskap, så er det ikke Fader forlat dem fordi de fører ditt folk i fangenskap, men han skal i fangenskap. Om noen dreper med sverd, så er det ikke Fader forlat dem, men de skal drepes med sverd. Her er de helliges tålmodighet og tro. Altså her er
de helliges tålmodighet og tro som er i trengselstiden. Det er ikke den tålmodighet vi har. Forkynner kjærlighetens evangelium. Det evangelium eksisterer ikke i denne epoken. Hvis du går til det 11. kapittel og 5. og 6. vers, så leser vi om de 2 oljesalvede, som vi har preket om mange ganger. Men der står det, og dersom noen vil gjøre dem skade, altså disse 2 oljesalvede, så skal ikke de si Fader forlat dem, men da går det ild ut av deres munn og fortærer deres fiender. Ja, dersom noen vil gjøre dem skade, da skal han drepes på den måte. Disse har makt til å lukke himmelen, så det ikke skal falle noe regn i de dager da de er profeter, og de har makt over vannen til å omskape dem til blod og til å slå jorden med all slags plage så ofte som de vil. Ser du? At det er ikke noe nådens budskap som er i trengselstiden. Menigheten som er bærer av nådens budskap. Nådens tid er forbi. Nådens tid er forbi. Og her finner vi da trengselstiden. Så finner vi selvsagt at under trengselstiden så skal de 2 oljesalvede forkynne, og det skal forkynnes et evangelium som ikke er det evangelium som vi forkynner, nådens frie kjærlighetens evangelium, men det er evangelium rike som de 144 000 skal forkynne. Det er et helt annen side som vi ikke skal komme inn på her. 2. Tessalonikerbrev skal vi til, og da leser vi om et bevis til hvorfor at menigheten ikke kan være her under antikristens tid. Leser i det 2. kapittel og 6. og 7. verset. Og nå vet vi, dette står om det 4. verset, om antikristens religiøse regime og verdsregime, han som står imot og opphører seg av alt som kalles Gud eller helligdom, så han setter seg i Guds tempel og gir seg selv ut for å være Gud. Så sier han i det 6. verset, og nå vet dere hva som holder igjen, så han først skal åpenbares i sin tid. For lovløshetens hemmelighet er alt virksom, bare at han som nå holder igjen, ryddes av veien. Og da, når den er ryddet av veien, det som holder igjen, da skal den lovløse åpenbares. Han som den Herre Jesus skal fortære med sin munns ånde og gjøre til intet ved åpenbarelsen av sitt komme. Ikke sitt komme på skyen fra en til menigheten, men sitt komme på oljebjerget, ikke sant? Hans andre komme. Da skal han åpenbares. Det er bare det som holder igjen. Hva er det som holder igjen her i verden? Er det de religiøse Kristelige Folkeparti og Kristendemokratene i Tyskland og den katolske kirke? Det er jo ikke de som holder igjen. De er jo samarbeider med djevelen på verste plan. Det er ikke de som holder igjen. Det er ikke politikerne, men det er Guds legeme på jorden som holder igjen. De som er fylt av Den hellige ånd, det er de som holder igjen, og bare de og ingen andre. Hvem er det som holder igjen? Det er de som vi leste om i Åpenbaringen 3:10. Philadelphia-menigheten som lever da på endetiden, og de som hører med i den troskare som står sammen med Jesus på utsiden av den organiserte kirke i Laodikea, som ikke er plass til Jesus. Det er de som holder igjen. Og hva er det som gjør at de holder igjen? Jo, det som gjør at de holder igjen, det er at de har Den hellige ånd. Det er at de holder fast ved Guds ord. Nummer 3, at de ikke har fornektet hans navn. Det er det folket som holder fast ved hans ord, fylt av Den hellige ånd, forkynner ordet med salvelse, og de som har navnet. Det er de. De som har navnet, har ikke alle navnet. Nei, alle har ikke navnet. Alle har ikke navnet. Det er navnet som de hellige har i enetiden. Det er det som han taler om, et folk for sitt navns skyld. Et folk som har tatt hans navn. Derfor sier Peter, omvend dere, og enhver deres døpe inn i hans navn. I Jesu Kristi navn. Det er folket for hans navns skyld. Det er de som holder igjen i endetiden. I kapittel 3 så er heller ikke Den hellige ånd nevnt, og menighetens tid. Den hellige ånd er ikke nevnt. I kapittel 3 i Johannes åpenbaring, vi har vært inne på det før, bare med å si det sånn, at der står at den som har øre, han hører hva ånden sier til menigheten. Ikke sant? Det sier han 7 ganger. Den som har øre, han hører hva ånden sier til menigheten. Det sier han i kapittel 2 og 3 7 ganger. Når det gjelder efter kapittel 3, så er altså ikke ånden nevnt en eneste gang. Ånden er ikke nevnt en eneste gang, så når Gud taler i åpenbaringen, så taler han altså ikke i Den hellige ånd. Han taler ikke gjennom åndsfylte vitner. Han taler om skriv til engelen, altså budbringeren i Efesus, og i de 7 menighetstidene ut igjennom, til syvende og sist. I Laodikea-tid finnes det også en åndens røst til menigheten. Det finner vi altså ikke lenger
I trengselstiden etter kapittel 3 finnes ikke åndens røst i Bibelen, men vi finner bare en dommens røst. For eksempel i kapittel 14 og vers 6-7 så står det: «Og jeg så en annen engel flyve under det høyeste av himmelen, som hadde et evig evangelium å forkynne for dem som bor på jorden, og for hver stamme og folk, for hver ett og stamme og tunge og folk. Og han sa med høy røst: Frykt Gud, og gi ham ære, for tiden for hans dom er kommet. Tilbe ham som gjorde himmelen og jorden og havet og vannkildene.» Ser du? Det er altså ikke noe nådesbudskap. Det er ikke hør hva ånden sier til menigheten, men det er et evig evangelium, ikke sant? Et godt budskap. Evangelium betyr jo det glade budskap, eller det gode budskap. Det er at for timen for dom er kommet. Det er altså et godt budskap, at timen for dom er kommet. Og så er det at denne engelen som kom med dette budskapet, det første han roper som et gledens budskap, det er i det 8. verset: Falt er Babylon den store, som har gitt alle folk å drikke av sitt horelevnes vredesvin. Ser du? Det er budskapet. Det er ikke noe omvendelsesbudskap. Det er ikke noe frelsesbudskap, men det er et dommens budskap som forkynnes. Ja, Harald Edvardsen og andre tror jo at dette 7.-6. verset her, at det er denne engelen som flyr under det høyeste av himmelen med et evig evangelium, det er hans satellitter som flakser opp i himmelrommet, det er noe ganske annet, som dette representerer en satellittene fra Miracle og Saumsdal. Det er noe ganske annet. Men det er hva ånden sier til menigheten, det er det som vi leser i vår tid. La oss gå tilbake, eller la oss bare huske det som vi leste fra 2. Tessaloniker 2:3. Han sier: først må frafallet komme. Først må frafallet komme, og syndens menneske åpenbares. Det ordet frafallet har vi talt om, og jeg tror at det menes frafallet ifra all sann gudsdyrkelse. Men det kan ha en dobbelt betydning. Så har det slått opp i dag, i dette ordet frafallet i grunnteksten. Det menes ikke bare frafallet, men det kan også bety avgangen eller bortgangen. Først må avgangen komme, og syndens menneske åpenbares. Først må bortgangen, det er et frafallet, altså at noe skal tas fra, at noe skal vekk ifra, ikke sant? Bortgangen kan det bety, lese, og det kan bety avgangen. Og la oss slå fast at når Jesus kommer igjen, det er jo noen som tror at vi skal gå gjennom hele trengselstiden, at Guds folk skal gå gjennom hele trengselstiden. Det er en veldig populær forkynnelse i vår tid. Nå har ikke vi din navn, så jeg vet ikke godt du følger med hva de andre driver med, men det er en veldig, veldig populær forkynnelse i vår tid. Den får stadig flere og flere tilhengere av en eller annen merkverdig grunn. Bortrykkelsen, den tar på terreng. Tanken om bortrykkelsen, den tar på dessverre terreng. Men at det må ha skjedd en bortrykkelse før Jesus kommer for andre gang. Nå taler ikke om hans gjenkomst på skyen, for det er en gjenkomst som i Bibelen tales om som parousia, altså en hemmelighetsfull som verden ikke kommer til å se. Når han kommer igjen andre gang til denne jorden, så er det som vi leser med Åpenbaringen 1 vers 10, så han kommer med skyen, og hvert øye skal se ham. Ikke sant? Da kommer han til denne jord og skal stå på Oljebjerget. Da skal alle se han, også hans fiender skal se han. Og det er det som kalles i Bibelen for epifania, hans tilsynekomst. Men det som er hans gjenkomst for menigheten, kalles ikke i Bibelen for epifania, men det kalles parousia. Det er hans hemmelighetsfulle komme. Akkurat som han kommer til oss her i kveld, og han kommer til oss privat når vi ber til Gud og innenfor Guds åsyn. Ikke så noen kan se han, men han kommer slik at ikke du selv, du merker hans nærvær. Og sånn med menigheten, ingen ser når han kommer, det skjer i en parousia, i en hemmelig tilsynekomst. Men at han må ha hentet sin menighet før det finner vi i 1. Tessalonikerbrev 3, 1. Tessalonikerbrev 3. kapittel. Så finner vi nemlig det i det 13. verset. Der står, ta med 12. verset, og dere må gis Herrens rikdom og overflod av kjærlighet til hverandre og til alle, liksom vi har den til dere, for at han kan styrke deres hjerter, så dere blir ulastelig i hellighet for vår Guds og Faders åsyn, når vår Herre Jesus kommer med alle sine hellige. Ikke kommer for å hente alle sine hellige, men han kommer med dem. Med dem. Med alle sine hellige. Stemmer det med andre steder i Skriften? La oss da gå til Judas brev i vers 14. Så står der: disse var det
også Enok, den 7. fra Adam, spådde om, da han sa, se, Herren kommer med sine mange tusen hellige, for å holde dom over alle og refse alle de ugudelige for alle de ugudelige gjerninger de gjorde, og for alle de hårde ord som de talte mot ham, de ugudelige synder. Altså, han sier, disse var det Enok, den 7. fra Adam, spådde om, da han sa, se, Herren kommer med sine mange tusen hellige for å holde dom. Når Herren i ordet, nå skal vi ikke ta tid til å gå inn på det, men når Gud i ordet sier når han kommer med sine mange tusen hellige, når han sier sine hellige, da mener han alltid sitt folk. Når han sier sine hellige, når han taler om englene, så sier han aldri det. Da sier han alltid uten unntak med sine hellige engler. Men når det står bare sine hellige, da er det de som han har helliget ifra synden og verden, som er renset i Jesu blod. Det er det som kalles sine hellige. Så her kommer han med sine hellige, som der står for å holde dom. Og til Åpenbaringen 17. kapittel og vers 14, der står det om maktene, de politiske og religiøse myndighetene. Disse har en tanke i det 13. verset, og sin kraft og sin makt gir til dyret. Disse skal stride mot lammet, og lammet skal seire over dem, fordi det er Herres herre og kongers konge, og de som er med det. De som altså er med lammet, de er kalte og utvalgte og trofaste, ser du? Det er de som er med lammet den dagen som han kommer. Så har vi det at Jesus skal hente sine ved den siste basun. Den siste basun som skal lyde når Jesus kommer, det er ikke den siste basun under trengselstiden. Og hvis du går til Åpenbaringen, det 8. kapittel og 2. verset, og ut igjennom, så står det 8. kapittel og 2. vers, og jeg så de 7 engler som står for Gud, og det blir gitt dem 7 basuner. Ja, det blir gitt dem 7 basuner. Så leser du ut gjennom til det 11. kapittel og 18. verset. La meg heller ta det 10. kapittel, og hvor det står i det 6. verset, og svor ved ham som lever i all evighet, han som skapte himmelen og det som er i den, og jorden og det som er på den, og havet og det som er i det, at det ikke skal være mere tid. Men i de dager da den 7. engels røst ble hørt, når han skal blåse i basunen, da skal Guds hemmelighet være fyllbyrdet, så som han forkynte for sine tjenere profetene. Ser du? Det er en 7. engel som skal danne en avslutning på alle de hemmeligheter som er angitt til profetene og profetord, både i Daniel, Esekiel, som jeg minner på her forleden dag, og ikke minst Johannes åpenbaring beskriver hemmeligheten med trengselstiden. Og da avsluttes Guds hemmelighet slik som vi leser her, med at det skal blåses i basun. Det er ikke det som er de basunene som skal lyde. Det er ikke den 7. basunen som skal lyde når Jesus skal hente sin menighet. For hvis vi går til 1. Korinterbrev i det 15. kapittel, dette kan dere utenat, men la meg ta det likevel, så står det i det 51. verset: Se, jeg sier det er en hemmelighet. Vi skal ikke alle hensove, men vi skal alle forvandles. Hvem alle er det? Er det alle mennesker på jorda? Det er de som hører Jesus til, og som lever i troen på Jesus den dagen han kommer. Og så er det de som da er døde i Kristus. Han sier vi skal alle forvandles i et nu, i et øyeblikk, ved den siste basun. For basunen skal lyde, og de døde skal oppstå uforgjengelig. Han sier her den siste basun. For basunen skal lyde. Det er det som heter den siste basun. Hvis vi går til 15.5 skal lyde, det er det som vi venter på. Ikke sant? Hvis du da går til 1. Tessaloniker på 4. kapittel, så finner vi den siste basun, som er ved Jesu gjenkomst. Så finner vi de 3 basunene. Og der leser vi 13. verset, men vi vil ikke brødre at det skal være uvitende om de hensovne, for at de ikke skal sørge sånn som de andre som ikke har håp. For så sant vi tror at Jesus døde og står opp, så skal også Gud ved Jesus føre de hensovne sammen med ham. For dette sier vi dere med et ord av Herren, at vi som lever så blir tilbake inntil Herren kommer, skal ingenlunde komme i forveien for de hensovne. For Herren selv skal komme ned fra himmelen med. Og her har du de 3 basunene. Et bydende rop, overengens røst og Guds basun. Alt det er basunlyder. Det er basunlyder. Alt det indikerer, og her står det, han skal komme ned med Guds basun. Og da er det de døde i Kristus skal oppstå først. Hvis, se nå for eksempel at Paulus hadde skrevet dette Tessalonikerbrevet og 1. Korinterbrev 15 efter år 90, 91-92,
så kunne jeg trodd at han hadde referert til den 7. basunen i åpenbaringen. Men når Paulus skriver dette, basunen, ikke sant? Den siste basunen, taler jo det, den siste basunen, ikke sant? I 1. Korinterbrev 15, så taler om det. Hvis han hadde lest Johannes åpenbaring, men det leste ikke Paulus. Paulus døde før Johannes åpenbaring ble skrevet, ikke sant? Så han skriver dette lenge før at Johannes skriver åpenbaringen om 7 basuner. Så når Paulus skriver om den siste basunen skal lyde, og Guds basun, så taler han om den siste basunen for Guds menighet, ikke sant? Som skal lyde når Jesus kommer for å hente sine. De troende, hvis du leser Johannes det 5. kapittel, evangeliet, så sier han der i det 5. kapittelet, la meg bare ta de versene med, at de troende skal ikke gå inn i den dommen som kommer når de troende rykker bort fra jorda. Så kommer en dommens tid, trengselstid, en dommens epoke over jorda, i mange forskjellige faser, med seil som skal brytes, med basuner som skal lyde, med vredesåler som skal tømmes. Alt det har vi preket om så mange ganger før. Men hvis du går til Johannes 5,24, så sier han, sannelig, sannelig, sier dere, den som hører mitt ord og tror på ham som har sendt meg, han har evig liv og kommer ikke til dom, men er gått over fra døden til livet. Altså, for han ble ikke på tale med dom. Det er ingen fordømmelse for den som er Kristus Jesus. Han har allerede opplevd, forstår du, opplevd at dommen er gått over hans liv, trenger ikke noe mer dom, trenger ikke noe mer trengsel. Han har allerede opplevd trengsel i verden, har dere trengsel. Men vær frimodig, sier han, jeg har overvunnet verden, og vi er med han. Det som kalles bortrykkelsen, det finner vi i en annen orddrakt i Efeserbrevet 4. Der står det om noe som vi liker, et ord som vi liker, som er forløsningens dag. Og det er den dagen som Jesus skal forløse vårt jordiske legeme. Vår ånd er forløst. Vår sjel, den er forløst i helliggjørelsen. Og så er det at vårt legemes forløsning står igjen. Det er det siste som skal forløses. Enda så lever vi i denne hytten som ikke er forløst, men som er undergitt forgjengelighet og alderdom og prosess og nedbryting. Det er dessverre bare sånn. Uansett hvor mye vi tror på helbredelse, så er dette legemet underlagt forgjengelighet, som vi leser. Det forgjengelige skal bli iklædt uforgjengelighet, sier han i forbindelse med Jesu gjenkomst, ikke under den tiden vi lever her. Efeserbrev 4 og vers 30 sier, 4 og vers 30, der sier han, og gjør ikke den hellige ånds sorg, han som dere har fått til innseil til forløsningens dag. Det er den dagen vårt legeme skal forløses. Og det finner vi også i det 1. kapittel og 14. vers. Så står det, vi har fått til innseil den hellige ånd, som var hos loft, han som er pantet på vår arv, til eiendomsfolkets forløsning, hans herlighet til pris. Det som vi venter på, som vi har all grunn til å vente på, det er altså ikke Antikrist, men vi har all grunn til å vente på Jesus. Og la meg bare da ta med det verset der i Titus 2. kapittel og det 13. vers. Taler om den nuværende verden. Han taler ikke om den verden som skal legges under Antikrist, men han taler om i den nuværende verden. La meg ta med det 11. vers. For Guds nåde er åpenbart til frelse for alle mennesker. Hvilke alle mennesker er det? Det er de som han skriver i det første verset i det første kapittel. Da skriver Paulus, Guds tjener og Jesu Kristi apostel, for å føre de utvalgte til tro og til å kjenne den sannhet som fører til Guds frykt. Det er de utvalgte som er alle. Og så er det Guds nåde er åpenbart til frelse for alle mennesker. Vers 12. I det den opptukter oss til å fornekte ugudelighet og de verslige lyster, og leve tuktig og rettferdig og gudfryktig i den nuværende verden. Den nuværende verden, mens vi venter på det salige håp, åpenbarelsen av den store Guds overfrelse og Jesu Kristi herlighet. Han sier ikke at vi venter på Antikrist, men mens vi venter på åpenbarelsen av Jesu Kristi herlighet. Det er det vi venter på. Vi har ingen grunn til å sitte her og vente at Antikrist skal komme. Hvordan skal vi klare oss under trengselstiden? Hvordan skal vi klare oss med når dyrets merke ble introdusert? Hvordan skal vi klare oss når ditt og når datt? Det er ikke det som er Guds menighets fremtidshåp. Men når han taler til menigheten i Thessalonika om disse, så sier han at Jesus skal komme. Så sier han trøst av hverandre med disse ord. Det hadde vært en mager trøst hvis vi først skulle gjennomgå 7 beintøffe trengselsår under Antikristen. Men han sier trøst av hverandre med de ord at Jesus kommer.
Det er noe som skal skje før trengselstiden. Og det er det vi har tatt frem noen få vers for å understreke her. Så det var det som jeg tenkte på. Si hvordan skal det bli på jord når Jesus komme skal og hente hjem til himmelen sin brud. Der skapelsen skal være løst ifra sin trelldom alt, og alt seg kler i himmelens høytidsgrunn. Skal du vekkes opp i sky til herlighet og lyd, befridd fra jordens mørke nød og natt. Skal du få stemme inn i sangen i din faders hus, der aldri mer en stjerne lyser natt. To kvinner maler på en kvern, den ene rykkes bort, den andre ser seg om og blir igjen. Og tenk å være uten Gud og uten fremtidshåp, når brudeskaren er i himmelen. Skal du vel rykkes opp i sky til herlighet og lys, befridd fra jordens mørke nød og natt. Skal du få stemme inn i sangen i din faders hus, der aldri mer en stjerne lyser natt. 10 jomfruer de sovnet inn med lampen i sin hånd, da roper lød, se brudgommen er her. De merker at 5 lamper ikke lenge står i brann, for sent å kjøpe olje nå det er. Skal du vel rykkes opp i sky til herlighet og lys, befridd fra jordens mørke nød og natt. Skal du få stemme inn i sangen i din faders hus, der aldri mer en stjerne lyser natt. 10 jomfruer de sovnet inn med lampen i sin hånd, da roper lød, se brudgommen er her. De merker at 5 lamper ikke lenger står i brann, for sent å kjøpe olje nå det er. Skal du vel rykkes opp i sky til herlighet og lys, befridd fra jordens mørke nød og natt. Skal du få stemme inn i sangen i din faders hus, der aldri mer en stjerne lyser natt. Skal du vel rykkes opp i sky til herlighet og lys, befridd fra jordens mørke nød og natt. Skal du få stemme inn i sangen i din faders hus, der aldri mer en stjerne lyser natt. Skal du vel rykkes opp i sky til herlighet og lys, befridd fra jordens mørke nød og natt.